Dette blir da rekkefølgen jeg skal skytre med. Begynner med SK Standard pluss. Og så er det Norma Subsonic 22. Så er det RVS R100. Skal ikke prøve å uttale det en gang. Flucci Target Sport. Og så har vi en Eko, eller Geko, litt usikker, G-Eko. Og så blir det CCI Velocitor, og CCI Stinger. Så får vi se. Det er Subsonic, så det er vel en fare for at det går lavt. WS R100. Flucci Target Sport.
Så det var en veldig bra samling faktisk. Da går vi på G-Eco. Ikke det var noen gule. Det var en enormt bra samling faktisk på den der. Så det ut som i hvert fall. CCI Velocitor. Da vet jeg ikke om jeg kan skyte meg her. En til. Da er vi på stinger. Den var litt heftigere enn planlagt. Det er en merkbar forskjell på lyden. Skyter jeg lavt i kulefangeren for å håpe at de stopper. Heldigvis behøver ikke skyte mer med dem. De spredde over hele blinken. Da kan du egentlig stoppe filmen her. Jeg har konkludert og funnet hva jeg ville brukt. Men jeg tester videre for å se om jeg kan repetere resultatet, eventuelt forbedre. Jeg får en forbedring på Eskon. Den er ekstremt dårlig på første runden. Om det er kaldt våpen, et eller annet med at jeg kanskje var feil på pusteteknikk etter å ha gått frem og tilbake og satt opp blinker og sånne ting. Vet ikke. Men den blir noe bedre. Så jeg setter den inn på 3. plass over kulene etter denne testen. Det er en billig kule, men en god kule. Ligger på ca. 50 kroner for pakka.
På andre plass blir denne. Jeg kaller den G-Eco på filmen. Jeg så når jeg slo den opp på nettet at det er G-Eco. Så en overraskende god kule. Den koster 49 kroner for en pakke og presterer meget godt. Så eneste grunn til at den ikke får førsteplassen er at den har en eller annen flyer. Så med en god samling, og så kommer det en sånn luring av og til. Men i forhold til pris, veldig, veldig god kule. Men helt øverst setter jeg denne. Den ligger på ca. 75 kroner for pakka, så ikke noe dyr kule dette heller. Men 3 ganger i dag har jeg da greid å kjøre så å si hele serien i ett og samme hull. Så med temperatur og vær og vind og det som har vært i dag, så er dette den kula som har prestert absolutt best. Vel en klar vinner. Det er jo absolutt innenfor. Det er jo vinnerserien. Den absolutt beste. Under en halv tomme. Cirka 1 centimeter. Og dette, ikke den. Det var dårligste. Det er stingeren. Det er 1,25 tomme, så det er jo ikke dårlig det heller. Det var en 10-skudd-serie i midten. Der er det 3 akkurat i senter i SK-serien. Og en 10-skudd-serie i midten der også. Det var en liten ting til som jeg glemte å si, og det er Velocitor fra CCI. Det er også en veldig, veldig god kule. Grunnen til at jeg ikke fortsatte å teste med denne er at den bråker for mye. Der jeg skyter så er jeg såpass nærme bebyggelse, så for å få skyte i fred, så velger jeg å droppe testinga med denne. Men når du ligger på 100 meter og skyter, så er det så å si ikke noe kulefall på denne i det hele tatt. Her behøver du ikke kompensere. Så om du er på 40 eller 100 meter med den, er omtrent helt flat kulebane. Så veldig god, og jeg har gode samlinger med den også. Men det er vesentlig mer snert inn. Så derfor tester jeg ikke å fortsette med den, for det er en kule jeg ikke kan skyte mye med og bruke i nærområdet. Men absolutt verdt å se på hvis du trenger en kule med litt mer trøkk. SK Standard Pluss.
Norma Subsonic. Oi, fin feil. Ikke veldig god samling, men RVS R100. Veldig bra. Spredningen der var min skyld, faktisk. G-Eco. Det var vel kanskje den som samlet best i sted. Hei. En runde til med Velocitor. Selvfølgelig, ordentlig flight for første. Farlig sport, definitivt best.
Hva har skjedd?